Verdens beste sybok og franske sømmer, hva det? Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom. Velkommen til serien min, Nina Syrom. Dette en del av serien min som heter Verdens beste sybok, for du, og faktisk jeg også, vi lager vår egen sybok sammen underveis. I dag vil jeg snakke om det som heter franske sømmer. Det noe mange hører om og forbruker. Franske sømmer sømmer hvor sømmene skjult inni en ny søm. Det betyr at denne type søm tar litt mer sømmånd enn vanlig. Så skal du gjøre dette, sy alltid en prøve først, regn ut hvor mye sømmånd du trenger, og tegn mønsteret ditt på nytt, for dette spiser sømmånd. Typiske steder å bruke dette for eksempel hvis du driver og syr sengetøy. Jeg gjorde det da jeg sydde sengetøy til sønnen min da han var liten. Da brukte jeg franske sømmer. Jeg kunne selvfølgelig ha overlokket det, men jeg synes det var elegant med franske sømmer inni. Og handlenett, hvis du har et enkelt handlenett uten for i, så kan dette være en pen måte å skjule sårkantene på, hvis du ikke vil siksakke eller overlokke. Men i dag så skal ikke vi se på prosjekter, i dag skal vi se på teknikken franske sømmer. Også hvis du syr i veldig tynne, delikate stoffer, silke, andre typer ting, så kan det være en fin måte også på klessøm å gjøre dette. Bare pass på igjen at du må tilpasse mønstret til det sømmen du bruker. Det jeg har gjort, jeg har kuttet 2 firkanter med stoff, som nøyaktig 10 ganger 10 cm. Jeg holder godt på de nå. De skal vi sy den franske sømmen på, og så skal vi måle etterpå hvor mye sømmånd jeg har brukt. For da kan jeg bruke dette sømmåndet til å regne ut hvor store mønsterdeler jeg trenger til et handlenett, som jeg kommer til å lage en film om, som du får se en annen gang. Og hele konseptet her, det at vi skal først sy sammen vrange mot vrange, så skal vi stryke litt og tilpasse, så skal vi brette stoffet rundt, og så skal vi sy sammen en gang til, sånn at den første kanten forsvinner. Så det betyr at det første sømmåndet vårt, det må være mindre enn det andre sømmåndet vårt, for hvis ikke så kommer jo sømmen ut i andre enden. Det kan du gjøre på kanskje bare 2 måter. Det ene og sånn som jeg skal vise deg nå, som på en måte litt sånn tradisjonell måte å gjøre det på. Du syr da med et fast sømmånd, så klipper du vekk halvparten, så stryker vi, og så syr vi neste. Alternativet hadde vært å sy allerede den første sømmen med et mindre sømmånd. Men da må du ha kontroll på det sømmåndet ditt. Så jeg har jo ofte gjort det, og det jeg har gjort da, det da har jeg brukt denne kvartinchfoten min, altså en kvarttommesfot, for den har det minste sømmåndet av alle mine syfoter. Så jeg har sydd sammen med kvartinchfot, så jeg strøket brettet rundt og sydd sammen med vanlig syfot. Men gjør du det, så må du passe på at du tar høyde for det i mønsteret ditt, og skriv det gjerne på mønsterdelene, sånn at du ikke lurer på hva du har gjort hvis du skal sy det igjen. La oss sy en fransk søm. Jeg legger stoffene rette mot rette, og helt kant i kant her borte. Jeg kan jo feste litt. Så syr jeg rett ned. Sånn. Så klipper jeg vekk halve sømmåndet mitt. Sånn. Og så går vi og stryker. Stryk det til den ene siden, eller kløyvpress. Den ene siden, sånn. Og så bretter vi over, og her liker jeg å rulle sømmen, sånn at den kommer helt tett ut. Sånn. Skal vi sy den sømmen en gang til. Og så er det viktig igjen at den ligger helt kant i kant. Helt kant i kant.
Sånn. Nå skal jeg bare stryke den opp før vi gjør noe mer. Sånn. Da ligger den fint her. Du bruker selvfølgelig en farge som matcher stoffet, men jeg bruker det for å demonstrere. Det er ingenting her fra sømmene, og vi skal måle nå hvor stort det er blitt. Den har blitt 16,2 millimeter. Jeg begynte med 20, så det har gått vekk for meg 3,8 millimeter. Det vil altså si 19 millimeter per stoffbit har jeg brukt nå i sømmåned. Så det er ganske mye, og da må jeg ta hensyn til det. Jeg har jo tenkt å sy et nett i dette. Da må jeg legge til 1,9 centimeter i hver side til sømmånd, og det samme i bunnen. Jeg håper dette avmystifiserte dette med franske sømmer for deg. Det er ikke noe vanskelig, du må bare ta de 2 trinn. Som sagt, sy sammen vrange mot vrange, klipper halve sømmene, stryk, brett og stryk igjen, og sy sammen, og da har du det. Og så regner du ut. Og sånn har jeg gjort hver gang jeg har sydd franske sømmer, så har jeg sydd en prøvelapp av det stoffet jeg skulle sy, for å se hvor mye det spiste. Da jeg sydde sengetøy i flanell, så var det et stoff som faktisk tok litt sømmon, fordi at da ble det også litt stoff inni her som fylte ut når dette skulle brettes rundt. Så da ble den litt tjukk, denne sømmen. Og det stjal mer sømmon. Men som sagt, gjør dette. Last ned det tilhørende arket til Nina Syrom, eller til Verdens beste sybok fra ninasyrom.no. Så håper jeg at du vil gi meg en tommel opp, for det betyr så lite for deg og så mye for meg. Og så ses vi snart til nye prosjekter, inkludert handlenett med franske sømmer. Ha det bra!